Ja, ok, nå ser vi det. Der. Vi må gjøre noe heftig greier da. Vi er enig gjør det. Ok. Første dyrevloggen jeg gjør. Ja, det her kan bli nice. Åh, jeg hører lyden av sykkelen min inne i myken din. Ja, jeg hører det på din altså. Life with the big bike, man. Yes, let's go. Let's do this. Oh my god, jeg hører sykkelen min så jævlig godt inn i myken din. Jeg skal få holde meg litt bak, ja. Men hvor skal vi kjøre egentlig? Ja, det var det da. Ja, vi kan jo... Skal jo kjøre mot Fredrikstad da, vet du, og så... Ja, ok. Da skal vi kjøre mot Fredrikstad. Ja. Og så... du vet Rema 1000 når vi kommer over brua, vet du? Ja. Når vi kjører inn der... Se på kukken, han har stått fra høyre. Hva gjør han? Han kjører jævla fucktall, ass. Ja. Oh my god, jeg sverger. Det der er på meg dårligst noen gang, Sander. Jeg hører sykkelen min så jævlig godt. Oh my god, det blåser i mikken din! Min? Det blåser i din, oh man! Nå, ble det bedre nå? Jeg hører 50% storm slash vind og 50% Sander. Ja, så vær oss, fy faen. Nei, helt jævlig. La oss kjøre inn på en busstopp, så kan jeg fikse mikken litt, eller begge to. Prøv å legge litt mer inn i hjelmen. Ja, vi gjør det. Jeg tror vi kan fikse, vi kan kjøre inn her sånn. Selv om det blir mye bedre nå, hva faen gjorde du? Hæ? Hva var det du gjorde? Mikken din ble plutselig mye bedre. Jeg holdt det her. Åh, wow. Vi kan ta til venstre opp på den brua borti den rundskjøringen her da, for der har jeg aldri vært før. Ja, vi kan jo prøve det. Jeg vet ikke hvor vi kommer nå, men det er sikkert greit. Veldig fint. Ja. Vi prøver. Ja, vi får prøve så ser vi hva vi finner. La oss håpe på det beste, at det er en jævlig nice vei. Ja. Man, du blinker feil. Du skal ikke blinke sånn i en rundkjøring. Herregud. Oi, oi, oi. Skal vi ta blinklys da, mann? Hvorfor har du blinklys? Hva faen? Jævla noob! Jeg husker en video hvor du klanket på at folk ikke brukte blinklys. Hæ? Husker du det, eller? Fuck off, det er greit at andre, at jeg ikke bruker blinklys, men andre skal faen meg bruke blinklys, for helvete! Jeg tror det her er blindvei, ass! Nei, jeg fikk faen tuller. Jeg vet da faen, ass. Åh, fy faen for en vei. Sånn... Hva er det her for noe? Hvor er det vi kommer nå? Si det. Jeg tror vi kommer på noen jævla industriområde våre, ass. Ja, det her... Jeg tror det her er blindvei, jeg tror vi må snu av mot oss. Ja, det ser ut som det, ass. Eller det går en vei opp der, men det er noen gangstyrter, ass. Ja, da sa det han, da. Skal vi kjøre gangstyr? Skal vi? Let's go. Ja, man, jeg vet ikke hvor vi kommer den, ass. Men skal vi ta gangstyr her? Ja. Prøv her. Hoppa! Hvor faen kommer vi nå? Helvete! Oh my god! Shit, man. Det er heftig stå igjen, man. Believe! Hvor skal vi nå, da? Høyre eller venstre? Fuck, ass. Rett frem? Ja, la oss gå rett frem. Sjekk hestene, man. Der går det å drepe oss. Der går det å drepe oss. Altså, hvor faen er vi, man? Venstre? Ja, jeg tror det. For å være ærlig, jeg har aldri sett et sted her før. Jeg visste ikke at dette fantes en gang i Fredrikstad. Nei, ikke ærlig. What the fuck? De er sånn her hidden sted hvor alle narkobaroner lever og bare smugler harsjen sin hit, fordi ingen vet at det er et sted der. Jeg lover deg, det må være noe sånt for oss. Hva faen, det her er jævlig fucka da, det er jo... Jeg tror
trodde jeg trodde det var elva her, ja. Faen. Jeg synes ikke på de barna som bor her, og de har heftig lang skolevei da, uansett hvem skole de går på. Uff, ja, ass. Du må liksom gå en time for å komme til bussen vår. Ja, ikke sant? Det er jo jævlig. Hvor er det egentlig ære nå? Det er borte av Østerbrand, tror jeg. Ja. Jeg vet, hæ? Og Østerbrand er til høyre. Er vi bak Østerbrand? Ja. Wow. Så det er her jeg alltid ønsket meg å være. Jeg har alltid lurt på at man er på andre siden. Ja. Ja, ja, så kan det gå da jeg får det ute. Oi, han stod bare, han var parkert her, han har bare fucked her, han har parkert her, liksom. Ja. Han bare sto der, han. Ja, ja. Det skiltet her hadde han teoriprøva. Det skiltet der betyr, det er 150 meter til sånn jævla gjære, det er planovergang, tror jeg. 150 meter, mann. Ok, tell nå. 1, 2, 3, ok, det. Fuck det der, da. Her er det 40 km. Hvem er det som kjører 40 km i timen på et annet vei som det er? Det her går jævlig sakte, 40 km går så vidt fremover, jo. Ja, ikke sant. Oh my god, hvem er det som kjører 40 km i timen? Det er så kjedelig. Veien er så oversiktlig og bra. Det burde vært 70 km i timen her, minimum. Kanskje 120 til og med. Du kan ikke kjøre ned til venstre her, da. Ja, jeg vet hva som er til venstre, men vi kan bare kjøre der, så kan du få den overraskelse. Jeg vet hva som er der. Du kan jo bli lei deg når du kommer dit, men uansett, det kan være det samme hos. Lei, hva? Eller det spørs hvor du kjører, og det er flere veier her, hvis du kjører den veien, jeg tror. Skal vi rett frem? Det vil du velge, du. Høyre eller rett frem? Ja, da kjører vi rett frem, ass. Ok, fordi nå kjører du på det feil vei da, fordi du skulle egentlig ta til høyre her, og det var planen min, for da du hadde fått dårlige minner i livet. Da tar vi til høyre da. Fordi du vet, inn der så er søppeldinga, man. Uff. Tror jeg det er. Jeg tror søppeldinga er inne der. Da tror jeg står over det, ass. Ja, det lukter jævlig shit her også hver gang jeg er på jobb, så må jeg gå og tømme bilen her sånn. Oh my god, det stinger dritt, ass. Og så er det jævlig mye sånne fugler som bare ka-ka-ka-ka-ka. Men jeg vet egentlig ikke hvor den veien her tar det seg da, en fotballbane, nice. Hæ? Er det greve? Hvem fotballbane er det? Hvem stadion? Hvem hjemmestadion? Jeg har faen ikke peiling, jeg. Østfoldhallen hjemmestadion? La oss ta en båttur. Åh, jeg skulle ikke chille der for noe, ta bilder. Hæ? Der var det jævlig nice. Skal vi ta bilder der? Ja, vi gjør det. Snu da. Ja. We're going on a trip in my face. Ikke mye sykker i vannet, da. Haha, jeg kjører rett ut. Oi, oi, oi. Vi skal ikke ta bilder på stranda, da. Den fine stranda der, da. Åh, skal vi bade? Skal vi bade? Hashtag KTM, going sexual, going in water, going crazy. This is my bikes. Vent litt, la meg ta det. Vi burde kjørt dem opp på bordet, faen. Åja, så jeg må løfte vår. La meg ta bildet, helvete. Watch me whip, whip, watch me nene. Wow! Duke's going crazy, live on camera. Åh, se der, går musikeren i hånda. Hvorfor sykler du ikke når du har en sykkel? Hvorfor går du egentlig musikeren i hånda? Det er ikke sant. Hva er pointet å sykle hvis du skal gå musikeren i hånda? Oh. Skal ikke ta deg litt tur på jorda? Jo, selvfølgelig. Jeg tror folk vil ha mer offroad av Duke'en, så jeg også gleder meg til det da. Ja. Ja, nå er vi tilbake her, jo faen. Tilbake her? Ja. Er det her vi var i stad? Ja. Hva, så vi kjørte sirkel? Vi kom ut her i stadion. Ja, vi kjørte sirkel. Nice, fyllt bad, man. Oi. Her vet du. Kjører han bare ut. Ja, du skjønner. Jeg vet, jeg hadde faktisk å kjøre ut, og så klarte han ikke å gi gass. De kjører så jævlig sakte. Ja. Hvorfor når de sier at det er trangt, så bør de i hvert fall gi gass da, så de kan på en måte holde trafikken i gang. Ja, ikke sant. Nei, det
Det er jævlig irriterende å bremse fordi folk kjører ut. Vi burde gi han en liten... Vi burde jævla med kjæring oss. Nei, jeg tror jeg liker bedre å ligge bak deg, fordi det er åpent på søndager. Oi, what the fuck? Kanskje var det noen fotballgreier? Det var jævlig mange også. Det var slik å kjøre på siden. Ja. Ok, vi snur her. Okay. Nei, det kan ikke være. Jo, han går inn i butikken. Og kanskje jeg er på mix da? Nei, jeg vet ikke faen det. Det ser ikke åpent ut. Det er ikke åpent, det er litt mørkt. Ja. Kanskje alle er arbeidere som skal fikse noe? Ja, ikke sant? Nei, jeg tror det er fotballkamper også, eller turnering. Eller noe sånn barnegreier. Ja. Jeg vet ikke. Jeg tror det er noe barneshit også. Noe kidshit? Ja. Hva faen, sjekk alle folk da. Det var heftig mange. Jo. Oi, sjekk den Audien der. R6, den er jævlig fin da. Helvete. Den er jævlig fin. Den er så jævlig. La oss starte den, og så kjører vi. Ja. Og så gir mat til grå. Off. Den er jævlig fin, onkeren min hadde sånn først. Ja. Seier. Fy faen. Den var jævlig nice med sånn rød bakpå. Ja, det var det sånne detaljer. Ja. Jævlig fine detaljer. Fin, min venn. Åh, shit, ass. Jeg skal bare kjappe meg opp og hente noe, ass. Ja, samme, ass. Mountain Dew. Sånn jævla Cookie Energy. Hva faen er det for noe? Er det godt? Åh, jeg synes den var grei. Det er ikke det beste jeg har drukket, men... Det var energy-drikk i faen. Wow. Jeg kan ta med to sånne Cookie Energy, ja. Ja. Do that. Uff, uff. Ja. Vink og smil, sier jeg. Livet leker, mann. Sjekk her, har vi Ferrari nå. Ja, selvfølgelig. La oss knuse ruta. Ok, hey. Filmer jeg? Filmer jeg? Ja. Filmer jeg nå? Nei.